Yo, vi spiller Fortnite med Ole Even. Let's go, vi legger ut deg på YouTube etterpå, så blir det veldig bra det her. Sant, Ole Even? Kjempe. Ja, ok. Jeg vet ikke om jeg blir kjent til å høre deg noe godt da, fordi at jeg hører deg ikke noe godt, men... Ok, går du andre med da? Salty Springs, go! Ja, ok, let's go. Jeg la merke at jeg må ha fjernet ganske mange kister. Hva greier man det? Hvor mange? Ja, det er sånn at det er ingen kister som er der jeg vet om ennå lenger. Det er bare et sted sånn tilfell. Å herregud, så har jeg den glideren som lager så mye lyd da. Da hører jeg i hvert fall ingenting. Og hva du sier. Jeg prøver å lande i rødhuset her da. Oi, hva? Det her blir så bra, at... Nice. Det er de første kista, da. Drept igjen. Hvor er det? Det var han du, ja. Ok. Nei, jeg ser at du er død nå. Favorittvåpenet ditt. Hæ? Favorittvåpenet ditt. Åh, får han jo beste våpenet i spillet nå. Nå har vi vunnet. Ja, nå har vi vunnet. Beste våpenet i spillet. Faen, du der. Oi, går det bra, eller? Ja. Tror du det er en dude her også? Du er fin der. Det er en dude her som ikke liker meg, Oleven. Ja, på tur mot deg. Ok, nå tror jeg han stakk av da, så det gjør han. Ja, men du lærte det. Den trappen der kjente å få den. Kom hit, Reiner. Ok, er det noen som har fått Scar her med en gang, eller? Ok, han er oppe der, bare gå inn. Bare gå inn og gjemme deg, for jeg har satt en trapp her. Jeg har satt en trapp her, liksom. Ok, han har sniper. Bare la han komme inn. Ah, nice, jeg tok ikke med trappen. Å faen, jeg tar damage av trappen. Faen, jeg tar damage av trappen. Jeg tar damage av trappen. Jeg visste ikke at det gikk han. Oleven, jeg må komme meg ut herifra. Ja, jeg må komme meg ut herifra. Jeg trenger ammo. Det gjør jeg også. Jeg visste ikke at en flametrap tok damage på deg også. Uh-oh. Hei, vi tapper. Ammo. Bak også, folk. Klarer du å ta han, eller? Jeg vet ikke, kanskje. Bak oss. Wow, den jeg var rett på trynet, ass. Hva er det med det her da? Åh! Jeg hadde så mange skudd som jeg så ut som gikk rett på ansiktet, men jeg gjorde ikke det. Hva greia med det? Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Faen, den er helt på meg. Ja, det er enda en da. Faen, teamet dem eller hva? Åh, nei, han teamet ikke. Faen! Wow! Ja, ja. Idiot. Det jeg sier er ikke The Freak med Charged Shotgun. Den her skiten her. Det er så irriterende. Så jeg må liksom betale for å få på denne skiten. Prøv å gå for en sånn jet, eller? Hæ? Ja, vi kan jo prøve det. Jeg fann jo forresten at dette våpenene, de suger bare bars. Ja, men jeg skal liksom gjøre 1000 damage med dem, altså. De tar 43. Ja, jeg må gjøre 1000 damage for det. Åja, med den ja, åja, wow. Ja, ok. Lykke til med den, du. Du må jo treffe sånn, i hvert fall, 2 ganger... Hvis du treffer headshot da, så blir det jo 10 ganger 100, så det... Det er bare å ta 10 stykker med våpen her, så det kan være inne. Ja, det høres riktig ut.
Åja, den er rett der faktisk, ok. Da kanskje, det er kanskje ikke nok loot her til begge to da. Ah, vet du hvordan jeg går i kjelleren, jeg. Jeg skal gå i kjelleren. Og jeg visste ikke at det var sånn... At det var sånn store kiste ned i kjelleren. Oi, sånn. Det er litt flere dudes her. En av Å, herregud, det er jævlig tøft, da. En av den dude opp her. Kom igjen, våpen til den er klar. Det er flere, flere. Kom igjen. Bak deg, opp meg. Og så står det en opp her, står det en opp her. Prøv å hile meg, prøv å hile meg, prøv å hile meg. Jeg har en bot som tar den, så... Ah, oh, nice. Åh, oh, han gjør... Oi, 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 oi! Nei! Nei! Jo da, du tar den. Nei, jeg hadde ikke nok mats, helvete! Åh, han hadde så lite liv igjen, da. Vi drar ikke! Vi drar ikke! Vi drar ikke! Backflip! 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 Ja. Har du jo flyst over det med en kast på her selv? Nei. Åh! Stoppet du emote da, faen. Jeg har ikke peiling, jeg kom borti. Åh, det her er, jevnt altså, det er nesten. Oi, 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 oi! Og så skyter jeg rett frem da. Fuck. Og du kommer inn på sånn. Åhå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 
Hva er det folk rett inni der? Prøv å drepe dem. Åh, han er lav, Men støtten min kommer og tar deg nå, altså. Åh, der er du død. Åh, der er du død. Wow. Jeg vet ikke at LMG var tilbake en gang, jeg. Åh, nei, det er tilbake. Det gjør vi ikke. Hva faen? Ja, skal vi spille litt creative, eller? Ok. Au. Ok, finner du den? Kling. Nei. Jo, kom igjen da. Nei, jeg orker ikke. Skal vi spille Death Run, kanskje? Nei, faen ikke. Det er bare 20 leveler, da. Skal vi prøve? Det er litt gøy, da. Åh, det gikk han å gå opp her, da. Åh, faen, det her var snodig. Åh, epilepsi, oi, sånn. Åh, faen, ja, ok. Ja, epilepsi, ja. Nei, jeg er ikke god på Death Runs. Nei, ikke ærlig. Eller, jeg tror kanskje jeg er bedre enn deg, men... Faen, jeg prøver ikke til å hoppe, jo! Jeg prøver liksom å hoppe veldig, veldig sent, men så feiler jeg. Ok, der ja. Åh faen. Hva faen er det der for noe? Åja, det er bare sånn lure greier. Den er egentlig ikke der. Ok, da vet vi det. Jeg hoppet litt for tidlig. Jeg hoppet litt for sent. Nei, for tidlig, men ja. Det første hoppet er enkelt, men det andre hoppet er helt for jævlig. Wow! Ok, jeg fikk det til, tror du. Nei! Nei! Åh, så lagga jeg da! Ok, jeg skal bare finne en boxfight da, som vi har brukt før. Boxfight robot. Nei, jeg har den. Jeg har den. Da skal vi bare vente 200 år på at hun lever for å skrive inn i her koden. Det går ikke fort. Nei, det gjør ikke. Skal pette ugla di. Ikke gjør det, det er ikke lov. Nei, jeg er i midten, jeg er i midten. Det gjelder på midten, Nei, det gjør jo ikke da.
gjør samme pickaxe, det er gøy. Ok. Snakk om sofaen, så dør du. Oi, jævlen, hva forsker denne her, bro? Vent, jeg må bare spase ut litt først, bare vent. Ok. Nei, oi, ok. Jeg har ikke pillen hvor jeg er her. Ok. Kom her. Det har vært Soul Wars nå. What? Hvorfor? Åh, der er du, ja. Jeg liker den her allerede. Selv om jeg ikke har vunnet ennå, så liker jeg den. Jeg er veldig lurer på ting, jeg tror liksom... Ok, jeg legger seg ut litt da. Jeg legger jo litt. Det er sånn, noe som er gøy nå, at nå er det faktisk, kamera som går helt på det. Nei, helvete, du kom meg inn, ja. Faen. Altså, så en gang det jeg ikke liker med den her, er at jeg ikke kan se noen ting. Så for eksempel, hvis Håvard hadde spilt på den her, så hadde jeg ikke hatt sjans til å se den. Håvard går i sånn mørke klær som bare mulig, ja. Gå da på stammeplassen igjen. Ja, skal du holde på lenger, tror jeg, ja. Ja, ok, jeg legger som er fint der. Hva faen jeg legger? Jeg legger som bare fint. Jeg hører det. Ja, du hører det faktisk. Hører du det? Jeg hører det veldig dårlig. Ja, jeg har 700 ping også, altså. Og nå har vi plutselig andre våpen, ok. Nå tror jeg det er litt Soul Wars. Ja, hvor er det da? Hva er det der for? Jeg vil bare høre om du mistet noe, liv der, fordi at jeg traff deg mange ganger. Ja, fordi at min skjerm sto at jeg traff deg, og fant jeg traff deg. Vært et forsøk, du. Nei, har du hentet dem? Hva skal du? Hva faen er greia med deg og de her bounce padsene? Kloffa deg? Nei. Hva
Ah, dæven. Åh, fy faen. Jeg bytte livet. Har du launchpad og shit? Hva faen? Ja. Åh, faen. Vi har jo byttet av game mode. Hæ? Hva faen? Jeg skjønner ikke hva faen. Hvor er det? Hva er du da? Hva? Jeg hoppet utfor fordi at jeg hadde bounce pads, sant? Og så trykket jeg på den knappen som du kaster bounce pads med, og så spammer jeg den, og den kaster ikke, så liksom. Altså, når jeg lufta i fritt fall, så kan jeg liksom trykke X for å... Wow! Ja, det er det jeg snakker om her også. Kos deg utenfor der, da. Akkurat at jeg kan ikke bygge der når jeg hører, ja. Altså, det er veldig ekkelig å stå og edite den. Ja, den banen din som du har fikset her, den var dårlig. Skal jeg finne en annen, mener du? Ja, den var dårlig den her i hvert fall. Eller hvis jeg kanskje ikke skal finne en annen heller, fordi at jeg legger sikkert minst like mye på den en annen. Hva faen, jeg legger så mye, det er dårlig gjort, jeg liker det ikke. Det går ikke an å spille sånn her. Takk jeg, Sparks! Battle Royale, Fortnite, ha det!